President, fra Høyres side er vi veldig skuffet over at vi blir stående alene i denne saken. Tiden er overmoden for å få på plass en helhetlig befalsordning for Forsvaret. Og fra Høyres side så sitter vi ikke igjen med det inntrykket at her er det et forsøk på å slå inn noen slags åpne dører, snarere tvert imot. Det er på veldig høy tid at vi får nå ta inn over oss den tid vi er i. Og på den måten så vil jeg bare si at når tida er overmoden for reformer, så var det faktisk mer oppløftende å høre på saksordførers innlegg enn å lese svarbrevet fra departementet. Dagens ordning, sånn som den foreligger fordelt over en lang rekke dokumenter, er selvfølgelig ikke god nok, hverken i form eller innhold. Befalsordningen legger både de overordnede rammer for å ha stor innvirkning på det daglige arbeidet til tusenvis av offiserer og befal. Høyre mener at Forsvarets menn og kvinner fortjener bedre enn det lappeteppet av ordninger som vi har å forholde oss til i dag. Ordningen som har sin opprinnelse i det som ble kalt den reviderte befalsordning, er i dag mer enn 27 år gammel. Denne er senere blitt justert og endret en rekke ganger, og siste noenlunde helhetlig gjennomgang hadde man på plass i Stortinget for ca. 16 år tilbake i tid. Det er en annen tidsalder i dag i forsvarssammenheng, og det er nettopp dette Høyre ber om at vi må ta høyde for. Og hva betyr det? Det betyr at vi i dag ikke har noen oversikt over hvordan ordningene eksisterer, heller ikke i departementet som sådan. Høyre har selvfølgelig ikke plukket dette forslaget ut av løse lufta. Vi har gjort det på bakgrunn av en rekke møter med folk som har begge skoen på i Forsvaret. Faktisk folk som også savner en bedre dialog med et departement som nå er i gang med å utrede en ny ordning. Det ser heldigvis ut til at Forsvarsdepartementet ser i hvert fall deler av problemet. I sitt svar til komiteen viser departementet at man har startet arbeidet med et nytt direktiv som skal samle alle bestemmelser om befalsordningen. I den grad det anses behov for endringer i befalsordningen, vil dette bli forelagt Stortinget på vanlig måte. Derfor så vil nok begrepet å slå inn åpne dører kanskje ikke være det best dekkende begrep i å beskrive det arbeidet som departementet er i gang med. Vanlig måte er nøkkelen her. Høyre mener det dessverre ikke er tilstrekkelig med mer flikking, med justering eller revidering. Det norske forsvaret i dag er et annet og har helt andre oppgaver enn for bare 10 år siden. Organisasjonen og den enkelte offiser har andre behov og til dels andre oppgaver og en helt annen hverdag. Man deltar i utenlandsoperasjoner, og de yrkesoppgavene, arbeidsoppgavene som tildeles hver især, er i mye større grad spesialisert enn hva bildet var tidligere. Saksordfører var inne på avdelingsbefalsordningen som må videreutvikles med bakgrunn i erfaring, og som også er en ordning som går på tvers av de fleste andre etablerte strukturer i arbeidslivet og skaper en hel del spesielle behov, særlig knyttet til spørsmål om utdanning og kompetanseheving under tjenesten, aldersgrenser og pensjonsvilkår osv. En ordning som både generalinspektøren for Forsvaret og tidligere forsvarssjef har pekt på som en nødvendig vei videre. Det er bare å vise til gårsdagens oppslag i Verdens Gang, hvor tidligere forsvarsminister Anne-Grete Strøm-Erichsen satte i gang et arbeid for å få ikke mindre enn 1300 offiserer fra Forsvaret til, som saksordfører var inne på, både mist stjerne og kroner. Nå er jo dette dementert i dag, men dette bildet har bare skapt og illustrert en situasjon med et meget topptungt sjefsbilde i Forsvaret. Beskrivelsen Høvdinger var ganske godt i denne sammenheng, og det bare illustrerer at selv folk som ønsker å være i en operativ funksjon, må gjerne frigjøres fra dette for å komme veien videre når det gjelder grad og avlønning. Dette må vi kunne være villige til å gjøre noe med. Det må være mulig å etablere et system der det kan muliggjøre karriere som avdelingsbefal, hvor man kan avansere til nye delgrader. Danmark har fått på plass sånne løsninger, og dette må også kunne gi lønnsmessig avansement
som tilfredsstillende. På denne bakgrunn så tar jeg opp det forsvaret som referert i innstillingen.